Torsdag 5. november tok de første innenriksflyene fra Wizz Air av fra Oslo lufthavn Gardermoen, og det lot pilotforbundet i Parat ikke gå upåaktet hen. Inne i terminalen aksjonerte de mot flyselskapet som de mener ikke følger norske spilleregler i arbeidslivet. Vi er her i dag for å beskytte retten til å organisere seg. Det er en grunnleggende menneskerettighet, det er også forankret i norsk og europeisk lov. Hvorfor bør man ikke fly Wizz Air? Wizz Air har offentlig uttalt at de ikke akter å følge samfunnsreglene i Norge, og da la de ansatte få organisere seg, og da mener jeg at man burde avstå fra fly med et slikt selskap. Oddbjørn Olsæter, dere har samfunnsvakt på vestene deres her i dag. Hva ligger i det? Ja, vi er jo her for å forsvare den norske modellen med trepartssamarbeid. Grunnmuren i et kvart velferdssamfunn er et organisert og ryddig arbeidsliv med gode forhold. Og vi er for å forsvare den norske modellen, den norske velferdssamfunnet. Og derfor har vi valgt samfunnsvakt på vestene våre i dag. Hva ønsker dere å oppnå ved å være her? To ting. Vi har lyst til å gjøre folk flest oppmerksom på hva forhold som råder i Wizz Air. Hindre folk i å organisere seg. Gjennomføre sosial dumping helt systematisk. Og i tillegg få oppmerksomhet til den norske regjering og storting. Og få det til å gjennomføre regelverk, så gjør det at vi ikke kan bedrive sosial dumping innenlands i Norge. Det er ikke lov på sjøen. Det er sterke begrensninger på vei. Det skal ikke være lov i luften.